Han har ikke sjans. To runder. Har du sett Marit, eller? Marit er så rå. Jeg så glad hun går I dameklassen. Synes ikke så... Ja. Oi, oi, oi. Marit, da, vet du. Marit, det once in a lifetime, da, vet du. Men vi rekker ikke opp der, pølsa. Det kan vi bare si. Nei, Marit var på, har vært på jakt nettopp nå. Hun en av de få I Norge som jakter uten børsa. Hun bare kastet kulene etter dyra. Det helt sjukt. Så, ja. Emil Jønsson skulle egentlig vært der med alle snøballkrig med Marit, og I går han ligger og hjemme I Jemtdalen og gulper snø ennå. Han var her når han kastet. Ja. Men ifra spøk til revolver 20 sekunder, det mulig? Nei, Petter har nok ikke I dag, tror jeg. Petter en lurvete mann. Med, ja, han er litt syk, men når Petter ser rumpa til Marit, så hadde I hvert fall jeg gått. Bra. To av våre store helter I bysprintene, Øystein og Odd-Bjørn! Ja, men da vil jeg høre. Nå roper dere når dere liksom vet hva dere heier på. Kan jeg få høre alle som heier på Marit? Ok. Hvem det som heier på Petter? Jeg vet ikke om det var jamt fordelt. Og du har ikke lov til å heie på begge, da, sant? Jo da. Selvfølgelig. Men altså, når det her duellen ferdig, blomsterseremoni og premieutdeling nede på torget. Vi må høre med Marit. 20 sekunder forsprang. For 20 nå har jeg hørt det, jeg snakker om 4, men... Jeg tror de ga deg 20, jeg. Ja, men så bra. Jeg trang det, I hvert fall. Er du sikker? Vi kan se om vi får en Kenneth til å tære litt raskt, da, vet du. Ja, ja. Men I alle fall, det står om dronning og kongetitel. Petter, 20 sekunder. Ja, jeg har egentlig ikke tenkt å gå, da. Så 20 sekunder alt for mye. Ingen sjanse I hele tatt? Hvis jeg skulle ha slått Marit, så måtte jeg ha 20 sekunder forsprang. Ok, skal vi snu på Marit? Men du har to runder å gjøre det på? Jeg har to, ja. Ja, nei, men da går det. Ok! Og Petter går for å ta Marit med 20 sekunder forsprang. Det superduell! Nå skal det virkelig kåres. Sjefen over alle sjefer. Dronninga over alle dronninger. Kongen over alle konger. Aldri gjennomført før. Ja, nå... der stakk Marit ut, og der har gått 5 sekunder. Og der gikk Petter ut. 20 sekunder altså. Det gikk ganske fort. Det går fort med 20 sekunder I Mosjøen. Ja, to runder. Det skal vi se på. Må vi ta noe mellomtid her, Tor Arne. Og vi spiller Vi konga. Ja, vi ser at Petter han tar innpå oss. Det mye av det der forspranget på 20 sekunder. Det allerede tatt. Ja, men det andre skuddet det kom ikke etter 20 sekunder, det kom etter 5 sekunder, så Petter har jo sneket seg opp I ryggen og snart kanskje også forbi Marit her nå da. Ja, Marit går bare og gliser jo. Kom igjen folkens, nå Marit Bjørgen og Petter Northug I lag på oppløpet I gågata. Heia! Petter går bare bak. Går og venter på spurten. Har en runde igjen. Og gjør du oppmerksom på at det her aldri skjedd før, altså? Første gang! Mann ja, Marit tar en flott sving da, så det en runde til. Hva gjør du med det, Petter? Han legger seg bak da og bare hviler. Tror du Marit vil han Petter opp og dra, eller? Ja, men det ikke ofte at Petter går frem og drar en sånn jevn duell som dette han kommer til å bli.
ser han så fordømt da han blir liggende bak og Marit blir gående foran der og fanger all vind mens Petter han bare kryper sammen bak ryggen der. Ja. Så selv når han kjemper mot damene så er han ikke noe sånn sporty. Nei, den eneste plassen vel om han har gått inn på onkel Oskar nå at han har vært sporty med damene. Ja, der har han vært før og vært sporty. Det har utviklet seg til et lureløp da. Det ser ut som Marit også sparer kraft da, og Petter går der bak, og ja, han har jo den her spurten sin, så det den han satser på, men spørste. Men hvor tid går han forbi? Går han forbi før eller etter svingen? Jeg håper jo at han venter til de ferdig med 180 grader, og at det kort oppløpet 40 meter. Hvem raskest av Marit og Petter på de siste 40 meterne inn til mål? Nå kommer de ut fra Sjøgata, og nå har de siste sjanse til å gi et skikkelig applaus av publikum. Kom igjen! Det så like før Bysprinten 2011 over og avsluttes med en fantastisk duell. Det ser ut som farten har kommet litt opp. Petter ligger bak. Marit har teten. Det ser ut som han kontrollerer. Nå det spent da. Petter venter kanskje til ettersvingen. Marit får fordelen av å gå først inn i svingen, men kommer først ut av svingen og først i mål. Nå har du rykket, Northug. Nå skal vi få så rykket. Da sa Marit, og så nå har du bare noen for meter, Petter. Og så der kommer Petter Northug. Han kan det ikke klare. Jo da, Petter Northug. Northug, det så lett. Gratulerer. Det var berget du da til Petter Marit. Det satt den. Endelig. Det var på tide. Det var på tide. Det var ikke fake bare å slå av Marit. Marit er egentlig bedre, men altså... Her hadde jeg fornøyd med. Kjempebra. Hadde du ikke sjans? Nei, du hørte han først da. Det gjorde jeg. Jeg er helt ferdig, ja. Ja, jeg hørte det. Drog du så fryktelig hardt siste runden, eller? Jeg er fake, vet du. Jeg får noe jobb. Jeg tror det er flere som har prøvd det. Jeg har sett det før. Jeg får den opp, ja. Åja! Jeg var heldig, jeg fikk jo gå nå og se på. Det sier jo litt om deg hvis du ikke fikk den opp. Nei, jeg vet ikke. Kanskje det er noen som kan fortelle meg. Jeg kunne gjort sånn, men så du. Takk, takk til to superstjerner, Marit og Petter! Blomsterseremoni. Blomsterseremonien vil foregå på et Guinness rekordforsøk, verdens største hall. Så vil det være premieutdeling for ungdomssprintere, ungdomsløpere og så videre. Ikke minst klokka 5, Sjøsiden senter, autografskriving. Der vil alle kjendisene våre komme. De vil skrive autografer til krampa tar dem og dele ut effekter. Tusen takk for en kjempe, kjempeflott dag. Uten publikum, ingen bysprint. Ha en fin helg. Kos dere i kveld.